Du! Jag tror vi må säkra. Stopp du Reinhard, vi må säkra. Ta huk i, ta drag ut och huk i bilen min. Ja, hvis det der røser og går, da vi ferdig. Hold slakken på veien hele tiden, så vi ser han en slakk. Even steike. Se forhjulene hvor de peker imot en annen. Jeg tror ikke de må være på dem. Perfekt. Jævla støv, hvilken stål. Med litt bedre fart, ja.
lufsand. Yes. Kom igen, full power. Kom igen. Vad gör du? Hello.